Oi, Anna, jeg tror vi har glemt noen ting. Ja, det har oss, ja. Ta oss, da. Hei, og velkommen til årets russrevy. Lykkerus. Først litt praktisk info før revyen starter. Nødutgangen finner dere frem i salen på siden og bak. Og så må dere ikke glemme å skru mobilen på lydløs. Og dere selv må røste til. Og sist, men ikke minst, kos dere. Er du ferdig med innleveringen, Andra? Ikke helt annet, men det kommer seg. Ja. Oi, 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 ferskes på bordet vårt. Og børsemaker. Bina, du får sprutt. Nei, jeg vil ikke sprutt. Jeg gjorde det sist. Nei, det var meg. Bra. Skal jeg slå deg med denne flaska? Bra. Vet dere hva? Vi har mye mer farlig våpen enn dere. Oi, oi, oi! Det er interessant! Men dere vet, det er tredje klassebordet, ja. Nå er nok! Om dere ikke slutter nå! Jeg tror jeg drar den spiser lunsj, jeg. Hvem eier? Hvem eier? Du må ikke tro at jeg er redd deg! Du må ikke tro du skremmer meg! Vi buller opp med gøssa når det ønskes! Hvem jeg da? Og nok av deg! Hey! Klarer kun å provosere meg! Hey! Hvis du skal imponere, må du emigrere! Følg med, for jeg sier det bare én gang! Du tror du blir trikk her! Du tror at ordet for det! Du tar kraft i feil. Du tror at du så kul. Du tror det kan gå din vei. Det ikke sånn det. Det vi som spiller her. Ei, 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 ei! Det ikke noe som heter for tredje klassebord. Nå blir det en ny avsak. Yes! Karakteren, det var litt å si!
Halla. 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 Fy faen. Det var mye deilige damer her I kveld. Skjer det, Martin? Ja, satan, jeg kjenner. Men jeg har ikke hatt en bra helg da, gutta. Ja, jeg vil si det. Fikk meg damer som vanlig. Tørs jeg ikke å fære på festet. For jeg måtte ha henne og trøst henne som hadde skrekkfull hele senga. Fy faen. Det var derfor jeg slo opp, så jeg fikk forhold på noe nytt. Eller det var ikke noe nytt, da, men... Nei, nå tar jeg med sangen vår. En, to, tre. Bygg, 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 bygg og legg! På skolen sitter de ned og dritt lei. Prøv å forstå det Lars-Erik sier. Oppgaver, regning og måling gjør vi bestandig. Det dritt. Tida går trekk, vi vet hvem vi skal. Vi satser på fremtid på tunnel og peng. Så alle sammen sier I kor nå. Åh, vi anlegg. Åh, vi anlegg. Lærlingetid og svart rus next. Bygg, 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 bygg. Yeah. Big, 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 big. Fest og puling livet for oss all. Hver helg tar vi med oss noe nye hjem. Vi jeger I glasset, ikke noe stress. For med damer I senga vi I våkken. Åh, vi anlegg. Åh, vi anlegg. Lærlingen til oss svart. Vi alle skutter fette lei. At vi parker ulovlig har ingen vit. På skolen ser læreren på oss alle sammen. For å finne ut av hvem av oss som parker det feil. Damerne blir nok litt fortvilt. For vi må I velge røreskift. Vi anlegg. Velger rød russ nå. Å herregud, jævla fuss russ. Bygg, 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 bygg. Yeah. Bygg, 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 bygg. Bygg, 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 bygg. Skal du seriøst ta det nå? Ja, jeg må det. Mamma tror at jeg heter en venninne. Hei, mamma. Du mamma da, eller? Jeg skal gjøre det til mamma. Hold kjeft, jeg snakker med mamma. Unnskyld, mamma, jeg må gå. Yes! Jeg holdt jo det der 20 sekunder I natt. Faen, klarte ikke han å holde ut lenger. Det var bra krutt I saken hans I går da, tror jeg. Hæ? Kumshot jo virkelig I året. Det kan ikke komme på. Nei, faen! Det var med det da. Hvem faen han? Herregud, hadde virkelig trekant I natt. Dette blir jo mamma noe stolt av deg. Best å ikke si noe, tror jeg. Faen, at jeg ikke har skiss hjem.
Ja, jeg kan jo kjøre det hjemme som takk for i kveld, ja. Får de begge gitt. Vart nesten litt ensomt med tanke på det store besøket jeg hadde i senga i natt.
Fy faen, vet du hvor jeg hørte her om dagen? Jeg har tenkt å sprenge ut hele Vassfjellet nå for å få til E6. Ja, fy faen, det så mye styr rundt her. Faen, kan vi snart bygge bru over hele Gauldalen, du nå, ja. Det sikkert tar... Belmar åt dem med. Ja, ja, tar både tid og penger. Ja, ja faen, apropos tida, jeg må steke og snakkes. Ha det. Neste mål De skal kutte ned kostnadene Hvor hen det går De gir faen tid all husa Riv dem ned og bygge vei Legg ned asfalt over både skog og hei De tar sjansen på at folket Ikke følge med For i byggingen har de revet ned og ned Over Gulfossen skal de spreng ut For å få plass til bru Der må det finnes alternativer tru De bygger E6 Den Strakaste vei Kanskje legg dem hele bygda under bok E6 Det går så jævlig sent Hva vitsen med en firfeils vei så tjort Gjennom Sokndalstunnelen Kjøre som livet på spall Med en 240 og leppa fullt og prall Nye veier vil ha fotoboks Men regen måste gå Og gummien den skal bättre brennes nå De vil ha tunnel gjennom støv Det blir muligheter da Det kan bli store bøter Råner han må ta Det går jævlig fort i tunnel Men til merkeren må Selv om fotoboksen står og venter på De bygger E6 Den Strakaste vei Skulle du da tegna veien med linjal E6 Det går så jævlig sent Ville veier dit i alt som er lokalt Om man kommer i ettertid Kampen mot planleggingen er hard Vi betaler mange kroner Men når asfalten er lagt Er det ikke noe vi som bor her skulle ha sagt Det er mange andre veger Som skulle ha vært oppgradert Både FV30 og flere utdatert Det finnes flere behov enn E6 Det er noe som alle vet Men de har ikke tenkt å gjøre noe mer med det De bygger E6 Den strakas Alle sammen må bli lei E6 Det går så jævlig sent Ifra oss på bygda
det et klart nei! Too much to ask. Dick in the air, let me see you put your dick in the air. Dick, dick, dick. Dick in the air, let me see you put your dick in the air. Dick, dick, dick. We'll stick our hands in the air and shake our asses like we don't care. We've been shaking our tits for years, so let's switch positions. No inhibitions, fear. Cracking your nuts, pistachio. Shake the handlebar, pistachio. Curly on top, Ralph Macchio. Went down, got milk, mustache, yeah, yo. Dick in the air, let me see you put your dick in the air. Dick, dick, dick. Dick in the air, let me see you put your dick in the air. Dick, dick, dick. Dick in the air, let me see you put your dick in the air. Dick. Kompanirekrutt Haltdalen? Ja, jeg kommer fra Haltdalen. Det driver med jakt og skuterkjøring. Og fotball, langrenn, og så må ikke vi glemme til motorsport. Kompanirekrutt Singsås? Ja, jeg kommer fra Singsås, og jeg egentlig bare samme som Haltdalen. Kompanirekrutt Håvin? Ja. Kommer fra best kommune, men altså, ser jeg nok helt ut som en slaskøy. Si han. Kompanirekrutt Støren? Ja, jeg bor i beste bygda med to butikksenter, tre matbutikker, svømmehall, skistadion. Fy faen, uten er ferdig, eller? Og til slutt da, den fineste fotballbanen. Kompanirekrutt Soknaren? Ja, jeg nå rikast, og det stemmer ikke akkurat det Støren sier. Det vi som eier banen. Men den ligger nå på Støren da, har det vært dere som skulle ha lugget opp i Soknaren. Men der jo bare en potetåker. Ikke si sånn til Hofsmoen da. Motstanderen blir jo syke at de aldri setter gras engang. Det vi som alltid vinner. Kompanirekrutt Budalen! Ja, nei, Budalen sen som vanlig dem. Så dere vet hva det betyr. Faen, hvor er det alltid? Daven, styrer med dere da. Nei, jeg står nå ferdigstilling da, for du består ned så sen. Sorry, jeg må dreke nykaffen for å få med litt sladder først. Da kan dere reste dere opp. Da skal vi i gang med noe testa. Hæ? Festa? Må vi betale for maten her? Har du skrapet seg myntene dine? Da skal vi i gang med noe testa. Løping, styrke og IQ-test. Først ut er løping. Da kan dere stille dere opp. Har du tenkt å springe på en del, du vel? Ja, det som var planen, ja. Kompanirekrutt Håvin? Ja. Jeg konfiskerer Segwayen? Det tror ikke du får. Kompanirekrutt Håvin, nå skjer er det ikke. Den er min. Kompanirekrutt Håvin! Ja, vel, du skal få den. Nå er det nok. Jeg vinner lærlig, så det greit, bare. Vi får se på det.
Der jeg vant til å springe til kårplattfest. Klar, ferdig, gå! Faen, hvor dere juksa? Å, enkroninga! Kommer du også, ja? Tilbake på rekke! Da skal dere ta tre armhevninger. Klar, ferdig, gå! Hvilken armhevning er dere til, da? Herregud, er du født bak en snøskavl, eller? Hva mener du med det? Da skal vi i gang med siste test. Det er IQ-test. Nå skal vi sjekke allmennkunnskapene deres. Hvordan bygd ble det kjørt 289 km i timen? Det var 288, men tippet opp i bunnen en plass. Jeg tror vi går over til neste spørsmål. Hvem som fester på sekon hver helg? Er det 05 fra Størna? Jeg tror noen børsemaker er nede ganske ofte. Ja. Poeng til begge to! Yes! Hvem var det som vant årets butikk i Coop Oppdal i 2021? Det var selvsagt oss da. Ha. Finns det butikk på Håvin? Det gjør da det, vet du. Tenkte du bodde før da, Junge? Jeg skal ikke si så mye som bor mett oppe i skauen. Nå må gi opp. Hva er 3 ganger 3? 33. Var visst født bak en snøskavl, ja. Hvem er det som har tidenes festa i mai? Det er så klart vi. Vi har jo Gørlands største fest, Fjerdalen. Men hallo, det er jo jul da. Fest er fest. Men ser vi inn på drikking. Hvilken kommune har ungdommene som er verst på drikkinga? Vet du, den her melder hjemme ut da. Ja, det er for dere krangler om. Men jeg er ikke med i sommer kommune da. Men dere må komme på en ting. At i militæret så er det ikke lov til å drikke. Nei, faen! Fine år. Oh, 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 oh.
Faen, dere var mange, ja. Dere jo sånn, 1, 2, 3, 4, 5, flere enn to i hvert fall. Nei, hvordan går det da? Bra! Skitålig, bra. Nei, jeg skal jo høre på noen rykter, sånn at jeg får litt her og der i Gjørdalen, så bare hør på dere. En podcast fra Gødalsrussen. Halla, og velkommen til en ny episode med Ryktepodden. Det som vanlig, mye som skjer på Gødal VGS, og i dag skal dere få høre det nyeste. Vi kan jo starte med det som er en gjenganger her på skolen hvert år, og det er at det går hardt utover selvbrydninga på helse. De er noen litt søte da. Eller litt tryhard, kanskje. Og så har vi ei på barn og ungdom som tydeligvis er litt grann sjalu på studiet. Da hun har sagt at oss havner bak kassa på Kiwi. Men sist jeg sjekket, så gjør ikke dere så veldig mye annet enn å tegne og leke dere. Så pass deg, Johanne. Plutselig blir vi sjefen din. Og i førsteklassen har vi ei som er veldig glad i oppmerksomhet og gutta. Dette gjelder spesielt på fest, da hun faktisk begynner å skrike når gutta er kulklin mot. Er du seriøst? Ja, og det er faktisk jævlig fløyt, men det er ikke så rart heller da. Det er jo ingen som har lyst til å fære meg som kliner med alle. Det er så jævlig sant det. Og har du sett dere drama som småungene har, eller? Nei, hva er drama da? Nei, nå har de nå begynt på TikTok. Helt sikkert for å få oppmerksomhet. Så klart. Kan jeg ikke forklare det da? Jo, bare se her. Svarte ikke han nå? Jo, bare se. Now we are strangers again. Shut the fuck up. You want a good quote? I got you. Hey, fuck that bitch. Nei! Dette er jo egentlig bare underholdning. Hvor startet det? Nei, det startet noe med et brudd der da. En stykke Reberg som savnet singellivet. Ja, det har vi lagt veldig godt merke til. Ja, det ble vel litt dårlig stemning når han gikk løs på en gammel flamme, tror jeg. Det er dårlig stemning, var det? Ja, det var alt vi hadde for i dag. Og bare en påminnelse her nå. Dere to SD må ro dere ned. Dere er ikke russ før neste år, og dere er heller ikke gullungene til Vie. Kjempegodt med litt frokost. Kanskje kaffesuppe, Tata? Så jeg skal få sitte, du. Oi. At med Britt i dag også. Du ser frekk godt med, du. Kan det bite å knekke brødet mitt nå? Vet du, det kommer i dag også, som i går. Jeg må bare vente litt. Sur natur i dag også. Til med alt det sure. Ja. Vil du ha en kopp kaffe? Hørte dere det, Damir? Han sa han ville ha kroppen min. Griskjæring! Vil du ha kaffe eller te? Jeg tror det er en karsk. Og så har på flaska hun, tror det. Så her får hun knekkebrød ditt. Ja, så der kom det, ja. Ja. Tørt. Nei. Jeg skal nå hjem etterpå. Skal du være med? Det spørs hvor du skal hen, da. Jeg skal til Støren. Nei, Fie, den står over, ja. Så her kommer medisiner også. Skal du dope oss ned nå? Nei, slutt å tulle nå. Vil du skal følge opp rommet, så kan du hvile litt? Ja, hvis du blir med, så... Griskjæring!
her får vi 50 kroner når vi følger med ned til busstoppet. Kan du ha tenkt det nå da? Nei, først må innopole få til noen jeger. Skal alle andre plassene her. Nå tror jeg du må ta tablettene din. Her som er pole. Ja, ja. Ta en drammen her du nå. De som bor på gamlehjem, de lever med unge menn. Og vi spiller bingo hele dagen lang. Men ingenting er som å bli vasket av deilig stramme søte unge menn. Vi bor med verdens aller beste menn. Og stumpen deres er så jævla fin. Trygghetsalarm. Å faen, jeg glemte å britt på do I dag også. Er det her du sitter, ja? Går det bra? Ja, se på musa mi. Hva det du forteller nå? Nei, jeg vil det musa mi. Å, brett din luremus. It's magic, oh yeah. Cause I see nobody, nobody but you, you, you. I'm never confused. Hey, hey, I'm so used to being used. So my fire, the one desire, believe when I say I want it that way. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. Thank you.
to my limits. Girl, when I break you off, I promise that you won't wanna get off. Med sokka. Nei, jeg... Det fysikk, Jan-Egil. Newtons ja. Krefter, luftens stang. Det fysikk. Ja. Det fysikk. Ja, det noe interessant da? Ja. Dieselbilene på tur ut nå. Ja. Diesel, ja. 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 Elbil, tenk på miljø. Tenk på miljø. Ja. Ja. Hva var snakkisen på pauserommet i dag da? Ja, nei, det var noe snakk om noen dieselbiler da. Det skal jeg være helt ærlig, så interesserer ikke det meg noe særlig. Det var jeg helt ut, jeg. Nei, her tyder ikke jeg noe spennende, jeg. Skal ikke snakke om noe annet da? Hva er du interessert i, Elisabeth? Nei, alt annet egentlig. Jeg liker nå at elevene har det bra da, og trives i klassen sine. Ja, du Øystein, du vel leder for studiespesialisering. Hva betyr det går da? Nei, vi har jo en veldig intelligent gjeng her på studiet da. Og vi har et veldig fint klassemiljø, så... Vi har jo mye sånn aktiviteter som skoletur og slik da. Det har jo vært litt vanskelig det nå da i disse koronatider. Ja. Ja, går det bra med studieklassen? Ja, første og andre klassen er jo bare helt super. Ja, det er noe bra da. Men har du ikke noe ansvar for tredje klassen da? Tredje klassen? Ja, den, ja. Nei. Marte, vi kommer til på tur til klassen, da. Ja, det var jo ikke som opprinnelig planlagt. De er så kravstor. De kunne jo ha fått en tur til Oslo på en dag. Men ja, det var ikke det. Nei, skjønner de godt, ja. Det blir bra om vi får pengene selv. Åh! Nei, jeg går da i hvert fall til timen igjen nå. Ja, nå går vi da, sikkert. Har vi gått til timen vi har, kanskje? Ja. Ja. Kanskje vi er? Ja. Sorry, jeg sa for at jeg forsinket. Jeg holder på å lære som en klasse. De er helt umulig, og de hører ikke etter. Og jeg skal da holde på å ta videreutdanning, ikke? Nei. Ja, nei, det går fint. Hva du var før du ble lærer? Det har ikke dere noe med.
Men jeg kan si at navnet mitt, det var Miseria. Å nei, nå må jeg snart gå, altså. Ja, nei, jeg tror vi går videre. Ha det! Hvilken time har vi nå? Jeg tror vi har naturfag med Magdalena. Ja. Dere er ja, selv om det har vært rulling i går. Ja, den er bare så vidt det, ja. Jeg tror den må vaske karavel, Jon Marius. Åh, ikke snakk. Heia. Hei. Hei. Jeg skal være vikar for Magdalena i dag, i naturfag. Ja. Jeg kan jo starte med oppropet. Hvem som ikke her? Ja. Odin! Hæ? Odin! Odin, ja. Han borte hele tiden. I hvert fall etter i går. Han legger vel sikkert i grøft og ruller inn, ja. Ferdig med det nå. Du kan bare ta og lese i læreboka, dere. Hva sier jeg? Nei, det ikke så nøye. Jeg bare ser ut som dere gjør nå. Ja, Jon Marius. Kan ikke oss hele... Kan ikke oss hele... Kan ikke vi hele... Kan vi se film i kinosalen? Jo, jeg kan jo gå med en tur og sjekke om den er ledig, ja. Hvem er nattefagene? Hei. Da er det politikk, da. Skal lære om Stortinget. Akmepe! Ja. Ja. Du er ikke så sliten ut. Har dere vært på fest, eller? Jon Marius har vært for. Har det skjedd noe spennende, eller? Nei. Nei. Hva sier du? Hva sier du? Nei. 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 Det blir oppgaver. Hva sa dere nå, da? Kan jeg snakke noe selv, da? Det er ikke alt de trenger å vite. Herregud. Ja! Jeg heter Ked, og en dag skal vi ha religion. Vi kan begynne med å snakke om Messias. Er det noen som vet hvem det er? Jesus? Han er mer enn salvede. Den store, den store. Tone. Ja, det var det jeg skulle si. Den salvede, ja. Vet du hva? Da skal du få en smørbok av meg, siden du er min favoritteliv. Altid du. Ja. Hva heter du igjen? Anna. Ja. Dere skal få gjøre en oppgave, mens jeg må se til min annen klasse. Ha det! Ha det! Dere, hva har dere egentlig fikk på innleveringen til Tommy? Jeg fikk 3, for det er ikke drøftet nok. Det er hver gang, det. Ja, det er hver gang. Da var det historie igjen. Fokus! Jon Marius! Åh! Kutt ut! Ja, jeg tenkte ikke jeg skulle snakke så mye i timen her, da. Derfor kan dere drøfte 4 sider med olje. For drøfting, det er ikke en lek! Drøft! Tommy! Ja, Jon Marius? Er du fra Molde? Ikke fra Molde! Ja, men du sier jo I. Jeg sier ikke I! Jeg er fra Tingvoll! Jeg er fra Molde? Er det så vanskelig å forstå? Da har jeg vært og sjekket opp med kinosalen, og den er ledig på mandagsmorgen. Da blir det kino. Yes! Yes! Ja, tar oss helga! Det gjør vi! Her går rulling! Jeg blir med!
It's Friday then, it's Saturday, Sunday. It's live again, it's live again. Kjære, i dag skal vi snakke om potens opphøyd i tredje, når elefanten veier 25 kilo. Ja, skjønner dere hva jeg snakker om? Ja, og til slutt så må dere gjøre oppgave 5-30. Ha en fin dag videre. Fy faen. Igjen! Og Dagny er nå ikke her, så jeg må nesten ringe henne. Halla! Hei, hvor er du hen? Nei, jeg er nå på fjellet. Nå at? Ja, bare fin vær. Ja, du gikk noe glitt av matten da. Ja, det ikke så farlig. Kan ikke du si til Magdalena at det har dårlig dekning eller noe sånt? Jo, jeg får gjøre det. Takk. Nei, jeg må nesten begynne med mer 30 oppgaven å gjøre til leks. Fy faen, noe. Nei, ha det. Ha noe. Hun har den kegeste kjæra på parkeringsplassen. Pendlinga med tog, det gikk jo rett i dassen. Du kjører nå med bedre til stil. Så det var Jaguar du kjøpte til bil. Han har en forutfokus som han sitter så godt i. Kjem kjøreren som har eier plassen. Beser mye kan du gi oss tur. For vi har veldig lyst til å se Berlin mur. På tide å gi bilen din en vask. Så kanskje grunnen din er slutt å overraske. Vi er den minste og fineste skoleklassen. Men sannheten er vi er på siste plassen. Ledelsen liker oss ikke her. For plassen vår er ikke så svær. På GSK ser vi mye forskjellig. Parkeringen er det mye å ta tak i. Lukas som er sjefsgrå og skrøn. Skulle nesten tro at dere har tatt en øl. Lukas som er sjefsgrå og skrøn. Skulle nesten tro at dere har tatt en øl. Snålingene på plassen har en yrkesfaglig jobb. Pengene de bruker på snus og øl er på den ekstreme siden nok. Bea kjører på plassen som noen griser som må dra. Størst lepp, null lapp, minst pekker er strekk. Det er hva anlegg har. Vi ser rekka som samles på handicappen. Det er dem vi kaller dem uten lappen. Oi, der kommer Magdalena fram. Hun er med sparkesykkel nok en gang. Vi ser hun klager på alle som bruker dem. Om natta så dukker dem opp igjen. Sparkesykkel kan ikke gå og el. Men elbiler kjører hun jo selv. Vi ser hun når hun brøyter seg fram. Det høres når hun Magdalena kommer. Truan er kongen av plassen, men tar helt feil nok. Ser Tommy spille pingpong og har det hele tiden slått. Kjører på parkeringa med lifen og truende kar. Kone bil, ingen stil, verste kjæra uten tvil. Det er hva Tommy har. Han og Jan Gisle, dem tror dem er fit. Og Øyden har han byttet til en jabb og skole dritt. Men ego er det samme gamle. Selv om han kjører jævla kjæringskramle. Kongen av parkeringsplassen er jo tre.
parkeringsplassen, men det sier jo seg selv. Har bil kjørt mil med stil, ingen tvil, det hva tredje har. Har kronen, tar kronen, best i klassen på hele skolen, det hva tredje er. Russen bak meg her takker først Lyd og Lys for sitt arbeid og hjelp vi har fått. Og så vil jeg gi en stor takk til vårt eget band med to
store hjelpere, eller gode hjelpere, Martinus Landsheim og Esten Sundseth. Woo! Og så våre tre fantastiske revysjefer, Anna Refseth, Heidi Folstad og Vilde Re. Woo! Og så vil jeg nevne at overskuddet til revyen det går til Barnekreftforeningen. Og så må vi ikke gå helt annet før vi er ferdig, for da blir det utdeling til ferskisnavn og shot! Woo! Så dere må bli sittende. Og sist men ikke minst vil jeg takke dere publikum. Woo!